skal du knuse biler! Da må du ta den på hjelmen, vet du. Ja, takk. Vær så god. Men hvorfor knuser dere egentlig biler sånn at folk ikke kommer seg noen sted? Vi knuser dem, og så blir de sendt herfra igjen, og så blir de malt opp. Og så lager de jern av dem igjen, nytt jern igjen. Og så blir det da til nye biler? Da blir det, kan det bli til nye biler igjen senere. Så blir det solgt, så de samme folka som eide den gamle bilen kjøper det på nytt da? Ja, men det jeg liksom hadde planlagt da, var at jeg kan du begynne å kaste med et hammer på ruten først. Sånn, da kan du knakke på der. Litt hardt. Sånn, ja. Det var veldig gøy. Du kan kanskje prøve en gang til. Ja, det går sikkert bra, det. Ja, vær så god. Oi. Det gikk fort. Sånn, da kan vi gå bort til pressa. Ja, da er vi oppe, da. Da er vi oppe, vet du. Da kan vi jo kanskje sette i gang og knuse bil, da. Ja, vi får prøve det. Hvordan er det egentlig man slipper bilen nå? Er det sånn at jeg moser den inn i den der? Ja. Skal vi se. Nå er det helt åpent. Senk den ned. Sjekk den bilen da, stakars. Du er angripet på den måten. Så da kan vi jo kanskje lukke igjen da. Så den. Så den. Ja, men bra. Ingen sitter i den bilen der. Ja, det har ikke vært bra. Og så den. Og så den. Der ligger det en most bil. Skal vi se. Der veiper den og kranen. Oi, her går det dårlig. Nei, ja, det går fint, vet du. Det går dårlig med bilen, vet jeg. Ja. Er du sikker på at vi gjør det helt riktig nå? Og så da, sånn. Se, nå ble den kort. Ja, nå ble den kort. Tenk på størrelse med en elbil, den der. Nedi med most bil og David. Takk for lånet. Jo, bare hyggelig. Nå stikker jeg til ditt da. I en stor applaus til Bilten!